Det som blir hovedtema for den helgen her, det verdier. Og at de skal få jobbe med hva det som viktig for at jeg har det bra i livet mitt. Hva det som viktig for at jeg har en god mental helse. For en innsats, for en energi. Det jo fantastisk. Og så vi så heldige med vær og nydelige omgivelser. Og kan ikke bli bedre. Mariann en super dame. Hun jo full av energi, og du blir jo bare glad av å se henne. Får masse energi av øktene hennes. Så nei, hun super og sterk dame. Når du tror at du har gitt alt, så har du i hvert fall 30% igjen. Mariann bra motivator. Veldig flink til å motivere oss til å gi alt. Da det dag 2 på Camp Deila, og vi skal starte dagen med en dynamisk stretching og avspenning. Det nok litt støle muskler i dag etter i går, så det greit å få tøye. Vi skal gjøre med en triggerball, og ja, det litt sånn godt vondt. Men når vi får avsluttet med den avspenningen, så det alt greit. Det var kjempedeilig å våkne og få strekket litt og stoppet av litt. Ja. Det var ikke så digg klokka 6. Men når vi var ferdig, så var det deilig. I'm on a mission.